Hei, hallo! Kan du gå rundt og åpne? Vi har låst inne! Kan du gå rundt og åpne døren på andre siden? Vi kommer ikke ut! Hallo? Bare, hallo? Bare, vi har låst inne! Daniel, gå rundt og åpne opp, altså. Kjenner du han? Ja, det bare noen jeg vet om det. Hallo? Den gule er kul. Den her da. Lukter vi? Nei. Jeg så en sånn film her om dagen hvor det var... De hadde forklart om en greie hvordan man kan lage sånn summetone som det er på telefoner. Du vet sånn... Ja. Yeah. Yeah. At det består av to frekvenser, to forskjellige, som er satt sammen riktig. Men passer det da? Hun er jo sur hele tiden. Ja, jeg vet. Ja, for at hun er sånn mot deg også, fordi at jeg har hatt inntrykk av at hun ikke liker meg, men da tydeligvis ikke liker noen. Ja, jeg tror ikke hun liker noen. Nei, jeg kaller henne Malin Stalin in secret, fordi hun passer... Vet ikke, hun var så sur. Ja. Æsj, ass. Hallo! Hallo! Åpne! Jeg må helt si tisse. Du må tisse med senga. Der. Ja, hvor andre steder på gulvet? Ikke se, da. Ikke se på meg, da kan jeg ikke tisse. Det går ikke. Du vet hvem Jon Olav Nilsen er? Ja. Jeg har en sykt funny historie om han. Han var jo... For en stund siden så var han på en... Fest, eller hadde vært på fest, han var sykt drita, så på vei til Nars hadde han dratt innom akvariet i Bergen, fordi det er akvariet der, som utendør så er det noen bassenger med pingviner. Og så hadde han da tydeligvis dratt innom akvariet og sneket seg inn, tatt med seg en pingvin, han var så full, og på Nars, yeah. Så han hadde hatt med seg en pingvin derfra, som de hadde festet med hele natten. Og det hadde endt med at neste morgen så lå pingvinen dø i leiligheten. Nei! Jo! Snart er det for mye kåken. Å fy faen, stakkars pingvin! Shit! Nei, men du tror jo egentlig ikke på det. Nei. Stakkars pingvin, da. Den som fant pingvin i stua sitt dagen derpå, bare hva skjedde? Hva skjedde? Kanye West, Lady Gaga, svømmemix. Lindstrøm. Lindstrøm? Hører du det? Lindstrøm, hvem er det? Er han svenske? Nei, jeg tror det er sånn Oslo-DJ-type. Han hadde sånn fint albumcover for et par år siden, sånn svart-hvit bilde av at han ler. Der er det. Fancy. Ja, fancy. Visste ikke at du er... Folk må jo lure litt på hvor vi er da, hvis ingen har hørt noe fra noen av oss. Hallo?
Hallo? Men ikke, ikke ovenfra, liksom, fordi jeg tror du får mer okay, ja. Power hvis du kaster den underfra. Ok. Han var en god del eldre enn meg. Han var 35, forfatter. Og jeg tror han skrøt på seg med at han var forfatter enn hvor mye han egentlig skrev. Ja. Vi visste jo at det ikke kom til å være det når han var så mye eldre enn meg. Jeg tenkte på foreldrene mine. Jeg bor jo fortsatt hjemme. Ja, ja, selvfølgelig. Jeg har aldri hatt kjæreste. Aldri noen du har holdt på meg en gang. Jeg og Daniel, som du så utenfor deg, hadde en greie for en stund tilbake. Som jeg hadde ikke noe behov for å gå noe videre med det, gjøre det noe seriøst. Jeg tror jeg vet hvorfor vi er stengt inne her i dag. Jeg tror han er ganske sur på meg nå, og det er jo jeg som har oppfatt meg utrolig barnslig forhold til det, og mer latterliggjort han enn å virkelig ta det opp med han og ta hensyn til følelsene hans. Hallo? Kan dere gå rundt og åpne? Kan dere åpne? Hallo? Kan dere... Oi! Oi, shit! Faen, jævla drittunger! Hei. Glemt badetøy. Forstyrrende for resten av glassen. Det er jo jævlig vanskelig, liksom. Men, det virker jo morsomt, da. Ja. Hva driver du med nå for tiden, da? Shakespeare? Nei, akkurat lært å gråte på kommando. Så sykt kult. Ja, jeg vet ikke om det så kult, men ja. Men hvordan funker det, da? Hvordan man gjør man det, da? Nei, det er bare å tenke på en turist, jeg vet ikke. Kan jeg se? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva jeg får det til, jeg. Det blir litt sånn gråtelige greier. Regarder. Faire. Vert. Écouter. Jolie. Blanche. Hvis vi blir sittende over helgen, så er jeg kanskje nødt til å drepe deg og spise deg for å overleve. Noir.